Gode president, mitt spørsmål er til kulturministeren. Regjeringen har sagt at den vil innføre søndagsåpne butikker. Derfor så har KrF spurt om konsekvensene av regjeringens politikk på dette området. Vi har stilt derfor et spørsmål til miljøvernministeren. Hva er konsekvensene for klima og miljø? Og svaret er at det er vanskelig å anslå de samlede konsekvensene av den foreslåtte dereguleringen. Så har vi spurt arbeidsministeren hva konsekvensene er for arbeidstakerne, president. Og svaret vi har fått, vanskelig å presist ansi konsekvenser av forslaget. Så har vi spurt kulturministeren hva konsekvensene er for søndagen som en annerledes dag for fellesskapet. Og svaret er også her at det er vanskelig å si noe sikkert om det nå. Altså konklusjonen er, regjeringen sier altså det er vanskelig å si noe om konsekvensene av det forslaget som en nå ønsker å komme på høring med. Så sier også kulturministeren i sitt svar, både de næringsdrivende og forbrukerne vil få større valgfrihet, men denne friheten behøver ikke å endre den enkeltes prioriteringer og tidsbruk. Det vil altså si at den enkeltes tidsbruk og prioriteringer ikke trenger å endres. Vil det også gjelde for de 370.000 som jobber i varehandel? Vil det også gjelde familiene til de 370.000 som jobber i varehandel, at den ikke trenger å gjøre noen endringer? Per Arne Dahl har sagt regjeringen har lovet å innføre søndagsåpne butikker. Kun tilbud og etterspørsel skal regulere handel. Nå er det tid for å gjennomtenke konsekvensen av et slikt vedtak for enkeltpersoner, fellesskap, ja, for vår kultur. Mitt spørsmål er, har regjeringen gjort det? Statsråd Toril Vidvei. Herre president, det er jo ingenting å legge skjul på at dette er et politisk synspunkt som regjeringen har. Vi har hatt dette med i vår erklæring fra vi tiltrådte at vi ønsker å legge forholdene til rette for å få til åpning mer for på søndagene, sånn at det ikke er den forskjellsbehandlingen som er der i dag. Jeg har registrert at det er veldig mange som engasjerer seg i denne debatten, og spesielt er opptatt av konsekvensutredningene. Hvilke manglende konsekvensutredninger som måtte finnes. Vi ser ikke at det er noe grunnlag til å foreta noen konsekvensutredninger av følgende grunn. For det første så er det sånn at butikkene kommer ikke til å få noe pålegg om at de må ha åpent. Dette kommer jo til å være et valgfrihet til alle butikkene til å gjøre selvstendige vurderinger. Og det er også sånn at det er valgfrihet for de av oss som da måtte velge som forbrukere å handle på søndager. Og jeg synes kanskje at hvis man skulle gjøre noen konsekvensvurderinger, så måtte jo da ta høyde for at de butikkene som er åpent i dag, hvilke konsekvenser har det fått for miljøet, for at man da på en måte har gått ut over den tida som man har hatt til å hvile på, eller andre argumenter som har vært brukt. Så en forutsetning for at man skulle gjøre de nødvendige vurderingene, det måtte jo nesten da at man hadde gått tilbake igjen, og ikke hadde hatt åpent. Jeg synes at det er ganske vanskelig å forestille seg at man har noe mulighet for å gjøre de type vurderinger. Og jeg gjentar igjen, dette er altså da et valgfritt tilbud. Det er ikke noe pålegg, men en valgfri mulighet, at det er mulig å foreta åpent for de butikkene som velger det, og også for de som da velger å handle. Hareide. Gode president. Jeg takker for svaret, men jeg registrerer også at regjeringen sier veldig tydelig, vi aner ikke konsekvensene av det forslaget vi legger frem, og vi vil heller ikke finne ut hvilke konsekvenser det vil medføre. Og som statsråden selv sier, dette er en politisk argumentasjon. En ønsker altså ikke å få en faglig dokumentasjon, hverken for betydning for enkeltmenneske, for miljø, for arbeidstakere, for distriktsmessige hensyn i denne saken. Og det synes jeg er veldig alvorlig, president. For jeg tror at vi skal gjerne ta ideologiske debatter, men jeg tror det er viktig at vi vet hva det vil medføre. Og nå da statsråden sier at vi har behov for hviledager, men er det sånn at vi trenger å ha samme dag alle sammen? Ja, jeg tror jo det er viktig at en i en familie kan ha faktisk en felles dag der en får tid til hverandre.
og at nettopp ikke en splitter opp, og det å tro at hva andre personer gjør ikke har betydning, det tror jeg er naivt, president. Statsråd Widvey. President, for det første så er det jo sånn at når vi nå sender dette forslaget ut på høring, så er det jo det for at vi vil ha tilbakemeldinger på fra både næringer og institusjoner og de som ønsker å bli hørt. Og det er jo sånn at de tilbakemeldingene som måtte komme, det vil jo for eksempel kanskje være viktige svar om ulike konsekvenser, og da får jo regjeringen ta det med i vurderingen før vi eventuelt fremmer denne saken for Stortinget, eller før vi konkluderer. Jeg tror det er utrolig viktig. Vi må jo også tenke på det at utgangspunktet vårt er jo at vi egentlig ønsker å få til likebehandling. Det er en stor forskjellsbehandling i dag. For eksempel, det er jo altså turiststeder hvor butikkene da har åpent, faktisk også på søndager, første juledag, første pinsedag og alle disse ekstra helligdagene, eller særskilte helligdagene, mens andre 20 minutter lenger ned i bygda, så er det stengt. Det er også mange gode eksempler her i byen at noen butikker får da anledning til å være åpent, mens andre ikke får det.